Ja, nå går vi på plug-in. Som sagt så installerte vi Remote Client, som vi lastet ned fra VMware, og så en liten plug-in som jeg lastet ned fra nettet. Og den gir GUI for Storage VMotion. Bank i bordet. Da prøver vi dette. Det som dette, den plug-in gir, den gir altså, hvis vi kommer oss litt lenger nedover her, den gir et ekstra menypunkt. Den gir, sånn, nå står vi riktig. Og nederst så gir den da Migrate Storage når du høyreklikker på en virtuell maskin. Vi gjør det. Ja, og da dukker den versle saken her opp, og da ser du at den har listet opp datastore, som er Vol 01 og Test Loon Superduper, og så denne maskinen vår da, med sine to harddisker. Ja, og da blir neste moment at jeg tar og trekker den saken her fra Vol 01 til Test Loon Superduper med musa. Og så velger jeg Apply. Ja, og da ser vi at vi får en feilmelding. Det fungerte ikke det her. Og så går vi og ser på den feilmeldingen. Og den feilmeldingen sier, Virtual machine is configured to use a device that prevents migration fault. Non-persistent disk not supported. Summary. Vi går også og skruer av den der PC-13-saken. Vi må skru den av før vi kan gå inn og endre hvorvidt disken er persistent og independent. Ja, nå går vi på edit settings på den. Ja, og da ser vi at harddisk 2 er independent. Vi fjerner det. Da er det bare å starte på nytt. Vi åpner konsolen, og så setter vi i gang noe ping-greier. Vi pinger 192.168.1.1, som er en liten sak. Og den burde gi veldig pålitelig ping. Så hvis det blir, hvis det endrer seg i pingen her, så burde det være denne PC-en, og ikke 192.168.1.1. Ja, nå er den startet, og da forsøker vi å migrere. Migrate Storage, vi forsøker igjen. Så dukker den opp igjen da, og så trekker vi den over. Right, apply. Ja, og nå ser jeg Active Task. Relocate
Virtual Machine Storage. Så trekker vi oss litt nedover her, og så ser hva som skjer. In progress står det nå. Ikke noe feilmelding, og der er det 1% allerede. Det er 9%. Jeg har ikke kuttet i videoen forløpig, så det er ned. Men 40 GB harddisk og 100 megabit nettverkskort, så tok det 10-15 minutter. Men vi kan kikke litt. Jeg skal kutte inn her. Altså. Som du ser, så er det nå dukket opp som datastore at den er nå medlem av begge, både Vol 01 og Test Loon Superloop. Opp i 10%. Snart, og så hente inn dette ping-vinduet, det er konsol-vinduet. Snart. Eller i hvert fall ikke om alt for lenge. Den er ikke helt pålitelig, den er i status 12-13% og sånn, for når den kommer til 90, så synes jeg husker at den plutselig hopper opp i 100. Og hvis du frykter å måtte sitte her i timesvis, så tror jeg at når den kommer til 18%, så hopper jeg til 80 et eller annet. Men litt før det, så tror jeg skal huske på å ta inn dette konsolvinduet. Der ja, der kommer jeg. Ja, så plasserer vi det der, og så begynner vi noe ping-greier. 1.2.168.1.1. Ja, nå er vi snart på 18%, og hvis jeg husker riktig, så hoppet jeg da rett opp til et eller annet. Eller var det 19? Nei, nå er vi oppe på 80, så her har vi hoppet, og vi har droppet 7-8 minutter minst. Som du ser, så er det litt problemer her nå, fordi 47 millisekunder og sånn, fordi akkurat her så pleier det å skje, med 90%. Og så hold øye på den nå, for før du vet ordet av det, for så er den oppe i 100. Der ja, completed. Og nå ser vi at data står, Vol 01 har forsvunnet, nå er den bare på test, Loon Superloop. Ja, og da, som siste ting, så hadde jeg tenkt å gå inn og så se på disse browser, disse to. Og her ser vi at på Vol01, der hadde PC32, PC13 forsvunnet. Og en merkelig ting som har skjedd, det er at han har slått sammen den siste harddisken på 2 GB lå i sin egen folder, men den er forsvunnet, og den er blitt flyttet inn. Hvorfor den gjorde dette, vet jeg ikke.